Unil er ansvarlig for utvikling, innkjøp og markedsføring av produkter under Norgesgruppens egne merker. Merkene våre selges til både dagligvare- og storhusholdningssektoren. Vi fører merker som Folket, Zippy, First Price, Eldorado og Jacobs utvalgte. Og vi har jo en portefølje på over 2500 produkter, så det som er i både dagligvare- og storhusholdningssektoren. Så vi bidrar med drikkekartong, emballasjekartong, bølgepapp, metallemballasje og glassemballasje. Så det er egentlig hele spekteret. Og det er viktig for oss da å ta vår del av miljøansvaret. Og som medlem i Grønnpunkt så deltar vi jo i den emballasjedugnaden og, som bidrar til å bygge opp under og forbedre liksom, dagens returordninger og gjenvinningsløsninger da. Som kontrollmedlem er jo Unil ansvarlig for all emballasjen, og når vi har en stor andel utenlandske leverandører, og der er det vi som har ansvaret for å rapportere inn til Grønnpunkt, alle emballasjen som vi bruker. Men når det kommer til norske leverandører, så er det mer sånn at de må bekrefte at de er medlem av Grønnpunkt. Vi har ingen norske leverandører som ikke er medlem der.